fredag igjen, vet du, da er det jo tid for å betale regninga, ikke sant, ja. Sånn der forbanna nettsbanken, da. Du så, kontingen til Orkdal, Røde Kors, det må jeg få til, vet du. Han Trygve har laget et lite skriv til meg, ikke sant? Den har tegnet opp PC-en og funksjonene, så det skal jo bli enkelt. Ja. Men det er jo aldri smart på... Nei, pokker, Trygve! Ja, hallo, det er meg! Hæ? Ser du det? Ja, men jeg skjønner jo ikke TV-overføring her. Ja, jeg kan jo bli religiøs av vinger, da. Du har så dere PC-en du kjøpte meg. Den kan du bare hive på dynga. Subsidiert inn til Fretex. Nei, han er helt død, det er jo skjønt noe her. Ja, jeg satt opp i dekselet sammen. Power? Skal jeg trykke på power, ja, så jeg kan jo engelsk her. It's hope in the hangings nå. Ja, jeg må gå ned og skrive det parket jeg fikk med deg, ikke sant, Trygve, ikke sant, ja. Power, ja, hva skal jeg gjøre da? Musa, jeg husker, ja, jeg vet du har holdt på med det 100 gang. Jeg vet jo det, ikke sant. Jo, men jeg skjønner jo enkleste sak av verden her, vet du. Altså, jeg er jo en drill og har jo gått 10 kurser her, ikke sant. Og så er det inkompetente lavvannet søvende inn i fotballforby, Yngve Hallén og Kjetil sier han ene som kan gjøre PC, og noen andre kan jo, vet du, nei. Ja, nå ser du den her Windows XP, hva er det for da? Skal jeg bare vente? Ja. Og så skal vi da... Hæ? Da skal vi opp på rullegardina. Ja, men skjønner jo noe sånn som norske sportsjournalister trekker for det, vet du. Og soverommet, ikke sant? Ja, skal vi se. Der står det opp til adressefeltet. Hva er det? Ja, jeg ser jo det. Bruk musa. Nei, men så her er Trygve. Det er ikke noe mus, vet du. Vet du hva vi kalte det her før? På dans på Fannhalsmoen. Luremus. Narremus, ikke sant, ja. Og så lever vi sitt eget liv. Men nå ser det enda noe mer. Et kors rundt Bratseth, så kom jeg. HP. Velkommen. Ja, men det var korset. Takk i like måte, ikke sant. Mus, altså, det minner meg om en der lavkompetente. Saupskolten Aune Sand, altså den er like talentløs som hele Bergen by, ikke sant? Rulleteksten, ja, så går på den, ja. Pila opp til, ja, jeg ser, jeg vet, jeg skrev det 100 gang! Jeg skjønner, det hjelper ikke noe for meg, det, vet du. Opp dit, ja, og så står det da Orkdal Sparebank, jeg finner det. Og kjem dit, så skal du da ha skrivemerke, det er for noe for tog. Ja, det er en stolpe, så det er en målstolpe, det er ikke et cornerflagg. Ja, altså, da fører jeg det. Ja, nå ble det en sånn stolpe, ikke sant, i stedet for en bil. Orkdal Sparebank, jeg dobbeltklikk på det, den er grei. Og da... Ja, men hva i grønne fjorda til dere for noe da? Login? Det er jo engelsk det. Skal jeg føre skrivemerket inn i rubrikken og sette Skotthyll? Nei, men så skotter de noe helt annet enn det er jo nasjonalidretten foran fotball oppe i Trøndelagen, ja. Skotthyll, skal vi se, skott... Ja, og så da. Og så passord. Nei, jeg skjønner om å dyne da. Fødselsdato til bestemor. Hæ, oppe i Snåsa. Nei, altså, her gjør jeg ikke. Nei, så jeg vil jo ikke at Kosovo-albanere skal inn og logge seg inn og tømme kontoen min som jeg sparer opp en fra... Nei, Trygve, nå legger jeg på. Jeg slår av, ikke sant? Og så har jeg ikke spart hele livet for å bli... At de skal tømme kontene og fære på seilbåttur i middel av Egerhavet. Nei, det gjør jeg ikke. Ha det, ja. Og så her kan jeg ikke finne meg. Nå, Laksøl, nå kommer jeg opp til deg og betaler kontant, ja. Jeg har noen penger liggende fra den tiden jeg har spilt på Vålerenga fotball. Ja, Vålerenga, som jeg sa, i 65. Den brune og henger noen gutter der. Og nå kommer jeg opp til deg ganske snart, ja. Og Elbjør Bø, etterpå så kommer han ned og hjelper meg med dere plattingen. Du og pappa Solskjær og hele gjengen, og så tar jeg meg en skikkelig trønder, kanskje. Altså, herre, de sier jo at verden går fremover. Da har aldri vært så vanskelig som det greia her. Takk for meg, vær så god, Fretex, og god helg. Ja, god helg fra datalderen på Sunnmørsøra.